Kom igjen, Henrik, der tar du. Nesten. Ja, bra mat, kom igjen! Ja, det er det, ja. Det skjer på store stemmer, liksom. Med kjent utdrag, kjent eller annet godt, og folk som kjent utdrag, og så er det bare så mye da. Ja. Det er bra, du. Du må lere og gjøre. Ja, jeg holder på tasta før. Ja. Kom igjen, mat! Kom igjen, Henrik! Ja, helt godt. Kom igjen! Ja! Ja, mat, fikk jeg brukt med kreft, det er bare... Opp, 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 opp! Ja, bra, Henrik! Mat! Rumm vekk da, Henrik! Vi gjør deg tom! Ja! Bra, Henrik! Bra, Henrik! Pass på vektfordeling! Få kontroll før du begynner å isolere! Høyre albuen i hoftanjes, Mat! Få inn i alt foran hoftanjes! Så brud mot din høyre, og napp albuen ned i bakken! Nå er ikke albuen i funksjon. Bru mot høyre, albuen ned høyre. Henrik, få kneet opp på magen hans, så går, kan du gå for en armbar på høyre hånd. Avvente litt og hisse på venstre armen. Når han satt inn rammen sin, så har du tid. Den ene, ja. Opp og knær, opp og knær, reis deg! Bra! Tom, tom! Nei, ja! Venstre armen din, dytte hofta hennes bort! På! Henrik! Venstre albuen, dytte hofta hennes bort! Ja, dytt meg separert på den! Nei, jeg er ubehagelig! 4 minutter. Åre og tone, Henrik. God tid, ja. Du har kontroll. Ikke stress, Henrik! Bruk hofta di godt der! Fordele vekt bra! Isolere arm! Kan han ha kommet enkelt på innom? Bruk vekta. Rolig, Henrik. Begynn å isolere arm. Vær tung oppå nå, Henrik. Du kan vurdere Neon Belly, og du kan vurdere Mountain nå. Bare pass på armene dine, Mats. Ligg bare der. Her er riktig. Putt armene inn der. Putt armene inn. I en underuke. Der, ja. Takk i muren. Ta straight. Vi er mot oss nok, man. Vi er mot oss. Kom igjen, Henrik! Kom igjen, Mats! Kom igjen! Bra, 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 bra! Kom igjen, Mats! Opp og knær, og så reise han opp! Opp og knær, og så reise han, Mats! Opp og knær, reise han opp! Reise han opp! Opp på hodet! Reise han opp! Reise han opp! Bra! Stopp, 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 stopp! Hjemme! Bra, Henrik! Bra, Henrik! Ja, fuck, ass. Ja, da! Nei, bra gutter. Det er så bra. Tung, de. Det er godt, ass.